velkommen til Byfest! Her skal det skje så mye nå i 14 dager. Og hvis du tror du kan ha problemer med å finne fram, så har vi skiltet da. Nå nærmer det seg Byfest. Vi har et fryktelig bra program. Og bak meg her skal det skje en del ting. På åpningsdagen så skal det bli konsert med Gunda Marie Brus, som skal synge vakre toner. Vi skal ha utdeling av kulturstipender, idrettspriser, og da kommer blant annet Amaren Lundby for å motta en pris der. Og så vil det være konserter her, blant annet med Maj-Britt Andersen, og så kommer du og jeg og vi 2, 3, 4 som skal spille for de aller, aller minste. Og så skal vi elvelangs, langs hele Hunnselva her, hvor det er utrolig mye variert som skal skje, både for de aller minste, men også de som er godt voksne. Så har jeg på meg en kaps. Der står det Toten, og der er varemerket til Ken André Ottesen, eller BA-desken som vi kjenner den best som. Han kommer hit 19. juni, tar Barsa til Røyfoss for å holde forestilling, så kjøp billetter på e-billett eller i biblioteket. Her på Røyfoss Gard så har vi satt opp et sirkustelt. Der skal vi ha sirkusbibliotek onsdag, torsdag, første uka i byfesten. Og så kommer bokbussen, så vi skal ha eventyrstudien med Trygve, hårdag for barnehagebarn. Vi skal ha litterett kvarter, og så skal vi skøte med bomber, katapulten til verste. Den skal vi sette opp utenfor teltet her, og så skøter vi retning fabrikken, så får vi se om de skøter barsatt. Og nå står vi jo bak Amfi og skuer mot bygning 5, som er en del av fabrikken. Men i slutten av juni, da blir det rett og slett fylt med kultur, med en industrihistorisk utstilling og en kvass revy om byliv på bygda. Og så her da, vet du, på baksiden av bygning 5, her er det jo en super koselig bakgård, og her skal publikum få lov til å kjøpe seg litt i glass, og de skal få lov til å sitte ned og kose seg litt med dem de er sammen med. Ja, det blir så koselig. Lysslinger blir det også. Og her, inni her, her skal det bli revy. Her har vi jo laget en scene som vi driver og bygger. Og oppå den så skal vi spille revy, og der blir så mye tullball og fjas, og ganske mye fint og koselig også, om Raufoss og om Vestre Toten. Og de publikum, de skal jo sitte rundt denne scenen her og kose deg skikkelig. Og i og med at vi skal ha revyen vår her i fabrikken, så har vi fått lånt litt sånn skikkelig utstyr, sånn at vi kan bygge oss en litt unik bar og greier. Og revyen, den spilles 25., 26. og 27. juni. Så bli med på alt som er moro. Jeg gleder meg til å se deg. God byfest!